slutte med bryllupsreise. Skal du være med på bryllupsreise? Skal du være med til himmelen? Tidens tegn bebyder meget klart. Jesus kommer snart og tar oss hjem. Alle dem som mottok ham fikk retten. Tenk på det, vi fikk retten. Til å bli Guds barn for evig liv. Du mottar Jesus i ditt hjerte. Det er veldig enkelt, ser du. Som det står i Johannes 1, vers 12. Står i Johannes 1, vers 12. Tiden går, og livet det løper fra deg. Verden sånn, den setter sine spor. Men Jesus kaller, men du flykter ifra ham. Men han er ute for å søke det fortapte for. Alle dem som mottok ham fikk retten. Tenk på det, vi fikk retten. Til å bli Guds barn for evig liv. Du mottar Jesus i ditt hjerte. Som det står i Johannes 1, vers 12.
Tack för oss. Jeg er egentlig lidt sulten, men okay, vi kan tage en til, du. Men du, helt seriøst. Kan ikke helt bestemme meg. Skal vi ta to? Ja! Jeg har sagt i mange år, tenk å ha den frimodigheten. Hæ? Den er ikke flau. Jeg prøvde meg i gang, jeg kom på den når jeg fikk sånn utrolig respons her. Så jeg prøvde meg i gang, og så sa jeg til kjæringa, for da var jeg ganske irritert. Så sa jeg det til henne. Hvordan gjør han å være så vakker og så dum? Vet du hva hun svarte? Vakker er fordi at du skal bli tiltrukken av meg, og dumme er fordi at jeg skal bli tiltrukken av det, sa hun. Jeg tror vi skal ta en som er helt, helt nede nå. Og det som jeg sier, jeg har sagt denne kommentaren før, men jeg sier, du gjenger jo ikke av veien for god TV. Og denne synger Tom. Og det som jeg sier, det irriterer meg jo om å innrømme at han synger jo veldig fint. Og da pleier jeg å si, og sier veldig mange har hørt han før, men jeg tror ikke det på TV, jeg har hørt han før. På lokal-TV, mener jeg. Han er den eneste jeg kjenner som får gåsehud av å høre på seg selv.